God morgen og velkommen til en dag I livet som online coach og mensfysikkutøver. Jeg skal vise dere hele dagen min. Nå klokken 8 og det på tid å stå opp, så da begynner vi. Da dagen I gang. Det viktigste jeg gjør om morgenen, det alltid å reie opp, er dere ikke så bra, men jeg reier alltid opp sengen om morgenen. Det så digg når du skal legge deg og komme hjem til en seng som reid opp, og så det på en måte bare en fin måte å starte dagen på. Men nå jeg dritsulten, så nå må jeg komme I gang med frokost. Ta litt lengre tid når jeg sitter opp kamera og filmer, så nå, let's go! Frokosten ferdig, så jeg kaffe her, så liker jeg bare å sitte her og se på YouTube og bare slappe av. Og når jeg har spist opp, drukket kaffe min, tatt morgenpopen, for den kommer alltid etter jeg har spist frokost og drukket kaffen, så begynner jeg å jobbe med coachingen. Og da sitter jeg her og jobber hele morgenen, så jeg sitter med en arbeidsdag på morgenen, så det da jeg på jobb. Jeg trenger ikke forklare, jeg skal vise dere dagen, så jeg skal ta dere igjennom. Så nå spiser jeg, og så begynner jeg å jobbe, og så snakkes vi. Yeah. Better when I'm happy. Yeah. Nah, you got better when you mad me, admit it. You said you done trusting niggas, but you did it. Move low key, but I really know you with it. Why you not shallow? Veldig god stemning, folkens. Jeg har jobbet I noen timer, og så ringte min mor meg midt I jobbingen, så da snakket jeg litt med hun og gikk litt rundt I leiligheten og sånn. Men det var ikke så mye å gjøre I dag, det veldig forskjellig fra dag til dag, for når du jobber som online coach, så jo hverdagen å svare på spørsmål fra kunder og endre på ting. Så jeg svarte vel på spørsmål fra 15 stykker I dag. Jeg endret en 2 matplaner, folk ville ha inn litt ekstra måltider. Så har jeg gjort alt jeg skal for dagen nå. Dagene varierer veldig. Mandager ofte veldig travel, for jeg har veldig mange som har check-ins på søndager, så da går jeg gjennom check-ins til nesten alle sammen på mandag. Samme tirsdager, da det check-ins for de som har check-ins på mandager, så da går jeg gjennom alle check-ins, så det mye mer å gjøre mandag og tirsdag. Og så blir det litt roligere ut av uken, for det kommer an på, stiller folk spørsmål, så det mer å gjøre. Hvis folk ikke stiller spørsmål, ikke lurer på noe, sant? Så det egentlig veldig gøy, fått jobbet en god del nå. Så planen nå at jeg har lyst til å gå meg en liten tur, få inn litt skritt når jeg sitter mye inne sånn at jeg vil komme litt ut. Så skal jeg trene etterpå, og så lager jeg content senere I dag. For det kunne jeg for så vidt gjort nå, men jeg vil filme litt på gymmet. Så vær I dag faktisk ganske greit, så lenge det ikke regner, så jeg fornøyd. Skal vise dere. Det bare overskyet, ingen regn. Så da stikker jeg og går meg en tur. Så nå ute og går en liten tur. Pleier å ta en liten tur etter jeg ferdig med online coaching, så det får 4000 skritt. Og før jobbet jeg så vekta, så da beveger jeg meg sinnssykt mye på jobb. Men nå sitter jeg hjemme på en PC, så da må jeg liksom ut og gå selv. Så pleier jeg å ta en tur på morgenen etter jeg ferdig med online coachingen. Eller for eksempel at jeg spiser frokost, og så starter jeg dagen med en tur, og så begynner jeg å jobbe. Og så går jeg til og fra gymmet, og da får jeg 13.000 skritt I løpet av en dag, som perfekt. Da holder jeg oppe hverdagsaktiviteten, sånn at jeg ikke bare sitter inne hele dagen. Men I dag var det ganske fint å gå ut, for det surer når det regner. Det helt perfekt. Hvis du har en kontorjobb eller sitter mye inne, det lurt å komme seg ut, så gå ut og få inn noen skritt. Nå litt matlaging på planen. Nå lager jeg kylling og ris. Kyllingen her. Og så har jeg risen ferdig, hvordan jeg bare lager den kjøle seg litt ned. Her er det litt lettere å få ut av bålet til risbrokeren. Så etter jeg har laget ferdig maten, så spiser jeg, ser en YouTube-video, lager pre-workout og proteinshake til ettertrening, og så det rett ned på gymmet, skal trene rygg og biceps I dag, blir på Kaliber, og det synes jeg kjekt at Kaliber åpnet, og så det litt, det en helt annen atmosfære nå, så det utrolig kjekt å være tilbake inn på Kaliber når det åpent, så god sted, de har fått en ny pendulum squat, en ny hack squat, og en ny T-bar row, og en ny hip thrust. Jeg driter I hip thrusten, men T-bar rowen, den skal jeg faktisk teste I dag. Og pendulumen har jeg allerede prøvd, og hacken blir nice. Så det skal vi gjøre I dag.
pre-workout-måltidet. Nylig. Laget 2 porsjoner selvfølgelig, så jeg har til i morgen før trening. Så dette her er perfekt. Skal kose meg med denne svære bollen med kylling og ris. Se på litt YouTube og AFK er litt agility mens jeg holder på her, så dette er nylig. Så nå spiser jeg. Mekker PVO og proteinshake, så det er rett ned på gymmet. Så nå er dagens første avgjørelse. Hvilken PVO skal vi ta? Jeg har litt å velge mellom her. Fjerner den. Favoritten min for øyeblikket er faktisk disse rush-PVO-ene her. Dette er jo pump-versjonen, men det er fortsatt ganske tidlig, så jeg tenker jeg vil ha det med koffein. Så det blir det denne rushen her. Øyre 7-PVO-ene er også ganske grei, men... Ups. Men denne her er sikkert vinner. Det er jo liksom 200 ml koffein, 6 gram sitronmalat. Perfekt. Da har vi blandingene klar. Jeg tok med en PVO med Steam, og en Steam freser med sitronmalat. Og så er proteinshaken med mandelmelk. Den er den der, for den har minst kalorier. Da er jeg nesten fremme på Kaliber Gym. Det er ca. en halvtime å gå, så det er en ganske fin tur. Jeg hørte på podcast, eventuelt kanskje litt musikk. Veldig rett og spottet for å ha Discover Weekly, da kan jeg høre alle de nye sangene. Eller hvis det er Release Radar på fredagene, så kan jeg ha all nye musikker. Så det er en god stemning. Rett ned bakken her, så er jeg fra meg. Ok, da har jeg ankommet Kaliber. Begynner med sånn nedtrekt benk. Har gjort ett set, jeg har 2 set totalt, så jeg klarte 10 reps på første, så det er nice. Så nå er det andre setet. Nå er heldigvis Henrik her, så han kan filme setet. Så god stemning, da kjører vi på. Det ble en 8,5. 8,5? Nei, kanskje helt ned i bunn. Men det er nice. Det er nice, da. Okay. Denne her synes jeg ikke var så veldig god. Denne Candy Pear-smak, så er det sånne høye forhåpninger, men den var dritdårlig. Så nå skal jeg lage en til Robin og Daniel og se hva de syns. Nala ligger her og sover, så det er koselig med kjøpet opp, men... Jeg synes den smaker drit. Robin er glad i at de er litt sånn svak på smak når han trener, så jeg er veldig spent på hva han sier om denne her. Det må vi finne ut av. Jævlig skjei. Jeg har ganske lite vann i kroppen der, så jeg tar... Jeg skal egentlig ha 12 gram i en servering. Jeg tror jeg bare tar en halv i hver, ellers blir det så jævlig mye. Så. Ok. Da skal vi se. Okay. Jeg har med noe til dere. Ok. Skal du filme i bordet, eller? Nei. Du kan gi vinkelen for meg. Hva er den til nå? Ok, jeg synes denne... Du synes det er såpesko? Jeg synes denne smaker drit. Men jeg ble så skuffet på smak, så jeg må se hva dere syns. Bare smak, og så prøv å gjette hva det er. Åh, det er et eller annet sånn...
Så det, altså, det er candy pear-smak. Ja, pear. Ja, pear. Ja, ja, ja. Jeg synes det smaker sånn bland, altså du har blandet en vodka-drink og sånn. Ja, jeg har tenkt at det var alkohol i nesten. Ja. Bare litt sur. Det er IEX. Det var en tom pear-smak. Ja. Det er bare, det er proteinspesialisten sin. Det er en nootropic. Skal du oute de nå? At du sa at du hatet han, så var det proteinspesialisten sin. Nei, ja, men det var for at du skulle vite hvilken det var. Robin er sponset, han tror jeg. Ja, men de, altså, de har jo gått på de impulene, da. Ja. Men i jæsen var det, jeg var skuffende. Ja. Hva smakte ikke så godt? Nei, det er godt, men det var tannet. Ja, det var det. Det var god, så filmer du meg når jeg ikke får det til. Jeg redigerer det sånn at det ser bra ut. Hei, du fikk det til. Junis er neste pro-tip her. Hva kaller du denne øvelsen? Shredding incline machine. Mm. Det er litt sånn fronthev-greier. Nå lurer jeg liksom, skal du legge den på plass? Ja. Nå ser du alle jentene på Instagram snart. Det ble så fuck. Hva er så? Jo! Nei. Det var så lavt da vi finner det. Nei. Det er faktisk synd. Ja, ja. Har lagt den. Ja. Men det er ganske tung her. Men nå har jeg bandet den da. Hvis du tar uten. Ok. Jeg synes det er ganske tung uten streng. Ja. Men spørsmålet er, vil du ta den i stedet for den andre? Jeg føler det var litt treng i sporet. Ja, men det er det jeg prøver å fikse. Ja. Men han er bedre med vekk. Jeg synes du har bedre med vekk. Blokkerer du, eller hva? Ja, altså, i forhold til det går er mye bedre nå. Ja, ja. Så i går var det sånn, hva faen? Ja, Kristoffer, du kunne ikke bruke det. Ja, dumbbell. Jeg så bare blikket til Robin, han bare sånn. Ja. Når jeg sa at jeg ikke likte han. Det kan være. Den du liker reverse, da. Samme. Hvor vil du ha fotplaten? Den går ned. Det skjer noe. Det er slitt på denne her, egentlig. Altså, jeg bare kjenner hamstringen min ryker, jeg. Jeg har sånn mye mer på hamstring. Hva faen? Jo, jeg kan si at det er bare sånn... Hæ? Hæ? Nå får den ned. Ja, så skal vi opp. Men, du er på vei hjem fra økten og skal være hjem og spise middag. Det blir poteten og kamera. Det er bra, for det er synssykt bra økt i dag. Så jeg ble værende på Kaliber kanskje 90 minutter etter å ha ferdig med økten. Så var det ganske mange timer i dag, men det var verdt det. Og bare se. Se så fint det er på vei hjem her. Men nå stikker jeg hjem, så snakkes vi da jeg skal spise middag. Nå på kjøkkenet er litt matlaging. Nå lager jeg poteter og karbonadedeig. Skal ta de airfryer og lage sånne kjøttkaker. Skal vise dere. Så her har vi den, og her har vi potetene. Krydrer de opp her og lager litt sånne små kjøttkaker, sånn som dette her. Så tar jeg de bare rett inn i airfryer. I 15 minutter har jeg en ganske liten airfryer her. Når det kommer til krydder jeg bruker, så bruker jeg salt og pepper. Jeg bruker litt hvitløkspulver. Piffikrydder og sånn chipotle. Okay, så nå er det 12 minutter til potetene og karbonadedeigen er ferdig. Så sitter jeg bare ned her litt. Så det jeg skal gjøre nå er at jeg skal legge ut litt content på Instagram. Jeg har en push-økt. Jeg har en push-økt jeg skal legge ut her på Instagram. Jeg har filmet litt på TikTok, så jeg skal legge ut det også. Så dette er sånn fint tidspunkt der jeg kan legge ut litt content mens jeg venter på maten, for det er bare dødtid. Så litt sånn i løpet av dagen, jeg pleier som regel etter jeg har trent på ettermiddagen på kveld, det er da jeg legger ut content, for da har jeg filmet på trening i løpet av dagen. Eventuelt at jeg sitter og svarer på de spørsmål til TikTok og sånn her, og så gjør jeg det. Og så etter jeg har spist, så skal jeg gjøre litt mer online coaching. Jeg skal gå gjennom noen teknikkvideoer til noen kunder som sendte meg på WhatsApp ved siden av appen. Og så skal jeg oppdatere en matplan til, det var en som ville ha mindre frokost og større lunsj, og skal jeg gå inn i matplanen og endre det. Så litt jobbing nå, spise, legge ut litt content, og så på slutten av kveld så forhåpentligvis gamet litt. Jeg har lagt ut Instagram post, jeg har lagt ut Instagram stories, jeg har lagt ut en TikTok. God stemning, og nå er maten ferdig. Effektiv bruk av de 12 minuttene, og se på dette da. Se så mye mat. Det er 450 gram potet med ketchup, salt og pepper. Og så har disse kjøttkakene her som jeg har krydret, og de er så gode. Altså, jeg skal ikke lyge. Jeg går på å bare begynne å spise dette uten å filme til dere, for jeg var så sulten. Og jeg gledet meg sånn. Men jeg tenkte vi skal ta første biten sammen.
Så skal jeg se på YouTube-videoer og kose meg, så skal dere få spise alene, for jeg vil nyte dette selv, så... Det er... Det er så godt! Det er helt forbannet sykt! Mat smaker så mye bedre når man køter. Det er helt drøyt. Unnskyld, mitt nippel. Men ja. Villa, uten sukker. Fantastisk. Jeg er glad nå. Så, ja. Da begynner jeg å se på YouTube. Snakker vi etterpå. Nå kjører jeg runde to med online coach-jobbing. Jeg skal gå gjennom, som jeg forklarte i sted, jeg har noen teknikkvideoer jeg skal gå gjennom og komme tilbakemelding på, og så har jeg en matplan jeg skal endre litt på. Så vanligvis så pleier jeg å gjøre all online coachingen på morgenen igjen, men akkurat i dag så vil jeg bare splitte litt opp. Så da gønner jeg på, så får dere kose dere med timelapse. Without no operation, fuck my old bitches hating, fuck your old niggas too. Younger me, he wanted street stripes, but they wasn't blue. Now I'm banking on a sweet life when I'm next to you, giving you the credit you deserve, cause it's overdue. You got better when you mad me, admit it. You said you done trusting niggas, but you get it. Move low. Da er jeg ferdig med online-coachingen for kvelden, og klokken 7:30, så nå tenker jeg faktisk å bare spille litt, se på YouTube og game og chille litt. Og nå har jeg gjort alt jeg skal i dag, eventuelt kanskje jeg skal svare på noen TikToks etter hvert. Så, jeg laget noen TikTok-videoer etter jeg spiste, gjorde coachingen og det greiene der, så det gjør jeg nå. Se, jeg sitter og trener litt agility, AFK-er litt, så har jeg Twitter på siden her. Og så har jeg en Pokémon YouTube-video der. Skal se. Jeg ser på litt rare videoer av og til, men jeg ser på hvordan du bytter ut en batteri i Pokémon Emerald for å resette klokken. Men det er ganske chill å sitte her og game og komme litt av på slutten. Så dere ser det, så nærmer jeg meg 99 agility, og jeg prøver å maxe, så jeg er ikke så langt unna. Så her er meg, vet du. Koser meg og hopper fra tak til tak. Ikke det mest spennende, men det må til. Jeg har jo ikke gamet så mye det siste året etter jeg begynte med TikTok, basically. Jeg har rett og slett ikke hatt tid, for jeg har jobbet fulltid som vekter, jeg har laget TikTok, så jeg har trent, så jeg har ikke hatt tid, jeg har ikke prioritert gaming. Mens nå på cutten, nå nærmer jeg de siste 6 uker nå på slutten, så har jeg begynt å game litt, spilt litt mye Pokémon. Nå har jeg gjort nesten alt jeg kan der, så jeg spiller litt ranked Pokémon av og til, men ikke så mye. Og så bare spiller jeg litt RuneScape, som jeg ikke har spilt på et år, rett og slett bare for å få tiden til å gå. Nå har jeg gjort alt jeg skal i dag, og da synes jeg det er deilig å ha noe å gjøre, for jeg er ganske sliten. Så hvis jeg hadde vært på bulk, så hadde jeg sikkert gått og hengt med noen kompis og gjort noe, men nå er jeg såpass sliten at jeg synes det er deilig å bare kunne sitte her og spille litt på siden, for jeg trenger ikke konsentrere meg, så jeg kan spille samtidig som jeg ser på YouTube eller ser på serier, så jeg føler liksom at jeg gjør noe. Selv om jeg bare sitter her, i stedet for at jeg bare ligger og dør på Zoom, og så sitter jeg her og er litt oppreist og beveger meg litt, og skriver på tastatur og ser på video samtidig, så derfor gamer jeg litt på slutten av preppen. Så hadde jeg bulket, så hadde jeg nok sikkert vært med noen kompiser eller gjort noe annet, men det er liksom... Nå har jeg laget TikTok-videoer og filmet denne YouTube-videoen, og gjort 2 online-coaching-sessions, og vært på Kaliber, og vært veldig sosial på Kaliber, så det har egentlig vært en ganske bra dag. Så nå tenker jeg bare å sitte her og game 1-2 timer, så er det kvelds, det skal jeg vise dere, og så er det egentlig tid for å legge seg, så da snakkes vi etterpå. Så nå er kveldsen ferdig, cream of rice med 1 skuppe proteinpulver, 200 gram jordbær og kanel, og så har jeg 150 gram eggehvite og 1 egg. Så det er en fin kvelds. Nå kjenner jeg faktisk at jeg begynner å bli ganske trøtt, så nå begynner det å bli slutten på dagen, så nå skal jeg bare spise dette her. Se litt på YouTube, så tipper jeg at jeg legger meg om 40 minutter, og da ligger jeg meg i sengen, og så ser jeg egentlig på YouTube til jeg sovner, så da er jeg sikkert i seng 11:30, eller sovner 11:30, og står opp klokken 8 neste dag. Så dette har egentlig vært en ganske vanlig a day in the life.